Hva tenker du om universitetssatsinga, da? Rundt i Norges land så kan vi ikke ha et universitet på enhver tue, altså. Det blir for mye. Vi er ikke mange nok. So the news that it's going to be a university is very, very good for me, and it's a happy news. Why? Because it's very good education they give. The courses they give, the quality I appreciate. I mine øyne så er det litt unødvendig, ettersom vi har allerede et universitet i Oslo. Og så hørte noen rykter om at de skal slå sammen noen linjer, som jeg også synes er litt teit. Ettersom utviklingen går den veien at vi trenger mer og mer spesialisert utdanning. Det spørs litt hvordan grunnlag de har for å bli det. Er det kun for å få mer penger, men man ikke tenker også god kvalitet på det man skal forbedre, så blir det litt feil. Men hvis det er begge deler, så er det greit. Nei, jeg vil gjerne beholde høyskolen. Sånn ikke der. Planen i universitetet. Hvorfor ikke? Nei, fordi jeg synes høyskolen er noe for seg selv, og universitetet er noe for seg selv. Så det er ikke plass til to universiteter i Oslo? Nei, jo, det er sikkert plass, altså, for vi er såpass mange som bor her. Men det er litt sånn søkt at vi skal være to universiteter. Hvorfor kan ikke vi da komme under Universitetet i Oslo?